Hei, dette er en veldig kjapp oppdatering. Nå ser jeg ut som fuckings Voldemort. Men for de som ikke vet det, så på 4000 abonnenter, hvis vi når 4000 abonnenter, før nyttår, liksom før 2019, så skal vi ha en giveaway på 1000 V-bucks, PlayStation 4 gift card. Så hvis du vil ha en mulighet til å vinne det, så må du abonnere hvis du ikke gjort det. Trykk på bildet, da blir jeg skikkelig glad. Og så hvis vi klarer det, 4000 før nyttår, så skal jeg ha en stream, og da må du være på den streamen for å kanskje bli valgt ut. Så ja, det var bare en oppdatering. Vi snakkes på søndag eller mandag.